Hei, dette er Kurt Oddekalv. Populært kalt narsissist, klovn, alle mulige ord de har, fordi de ikke greier å tilbakevise våre påstander når det gjelder norsk oppdrettslaks. De mener at det ikke finnes skit under anleggene. Vi dokumenterer store mengder fiskeskit og fôrrester og medisinrester og giftrester under norske oppdrettsanlegg. Et anlegg tilsvarer 70 090 kilo slaktegris, sier informasjonsdirektøren i havbruksnæringen. De påstår vi har ikke dokumentasjon for giftene som blir tilført fisken med fôret. Fisken spiser en gift som ellers i Norge ikke lov å bruke nærmere enn 30 meter til vatten, for den er så ekstremt giftig for vannlevende organismer. Når fisken får i seg disse giftene som heter T-flubenzuron og D-flubenzuron, så går dette også ut i fiskekjøttet. 90% av dette går ut igjen med avføringen, sprer seg til nærmiljøet, går inn i hummer, krabbe, kreps, reker. Hele havets matfauna er jo egentlig skalldyr. Dette gjør at disse skalldyrene utvikler ikke skall, og de dør ved skallskiftet. Og de blir spist av et nytt skalldyr. Og sånn har de spredt en miljøgift som går i nærkjedene, og som er veldig persistent. Det betyr at han brytes ikke så lett ned. Og SFT og alle advart mot dette. Legemiddeltilsynet, Statens legemiddeltilsyn, har vedkjent at de har tillatt bruken av T-flu-D-flu-benzuron etter press fra norske politiske myndigheter, det vil si fra fiskeriministeren og hennes likesinnede, som jo er oppdretter og har all økonomisk interesse i å fortsette med forgiftningen av norsk kyst. Og meg og deg. 10% av disse giftene blir igjen i fiskekroppen, og du får i deg disse stoffene hvis du spiser en laks som er behandlet med dette. Så kan vi jo også være trygg, sier norske myndigheter, ved fiskeriministeren, som jeg mener er korrupt og burde vært sparket ut, fordi at hun er oppdretter, og dermed er hun korrumpert og har ingen som helst troverdighet. Hun sier det er helt trygt med norsk fisk. Men det jeg lurer på er, hvorfor har man 105 døgngraders tilbakeholdelsestid i Norge før fisken kan spises, mens i Amerika, som har gjort all forskning på dette, og hvor man prøvde ved det amerikanske forurensningstilsynet å få forbudt dette, men produsenten gikk til rettssak, men likevel sier amerikanske myndigheter stoffet danner kreftfremkallende stoffer i de som måtte spise det. De sier at stoffet må ha en tilbakeholdelsestid på 340 døgngrader. I tillegg ser man sjokkert mange steder at dette brukes som fôr, for dette er et lusemiddel som er beregnet på utsiden av pelsdyr for at ikke disse skal få skallskifte. I fiskekjøttet dannes det noe som heter parakloranilin, som er kreftfremkallende. Således så kan man si at norsk laks inneholder kreftfremkallende stoffer. Norsk laks har også ganske stor mengde PCB-dioksin, selv om det har vist synkende tendens de siste årene, det er også en mengde tungtmetaller. Norge har jobbet i EU i årevis for å holde grensene for disse miljøgiftene så høy som mulig innenfor fisk. Det er kun for å få oppdrettsfisken gjennom systemet. Flere land anbefaler ikke gravide og barn å spise dette, og jeg tror at om noen år så vil det gå som det gikk med amalgamet. Oppdrettsfisken blir forbudt eller fjernet fra markedet i det hele tatt, fordi den er for tungt inneholdende miljøgifter. Man har også gjort undersøkelser tidligere som har vist forhøyede verdier av PCB blant annet i fisken. Nå er ikke dette vårt hovedangrepspunkt mot norsk oppdrettslaks, men det hele formen hvor de ødelegger fjord etter fjord, de forurenser villfisken, det står 10,2 tonn, opp til 50 tonn med villfisk kan det stå under et oppdrettslag og beite av dette fiskeskiten og fiskefôret. Den fisken blir ødelagt i kjøttstrukturen, blir illeluktende og uspiselig. Dette står i vitenskapelige rapporter som vi har fått tilgang til. I tillegg så er det sånn at i enkelte merder så har 50% av fisken genetiske skader. Jeg synes norsk oppdrett er forkastelig, og det er ikke mat for mennesker, og du bør unngå å spise det så langt som mulig. Næringen har sagt de vil ikke saksøke meg, for jeg er for useriøs til det, men det er jo tydelig at andre land tar dette på alvor. Mye mer alvor enn det Norge gjør. Vi har en diger desinformasjonskampanje som går i disse dager for å diskreditere meg, Miljøvernforbundet, vår troverdighet. De går løs på sponsorene våre. Ja, det er riktig at jeg har sagt at Are Kvistad skal ha på kjeften, for den måten å gå løs på en liten, fattig miljøorganisasjon med næring med 4 milliarder i omsetning på et halvt år, det er under enhver etisk grense. Og sånn har jeg aldri opplevd at noen informasjonsfolk har jobbet før. Men den gjengen der kommer til å føre oppdrettsnæringen ned i begravelsen. Sann mine ord. Så jeg tror at slagordet som jeg har lansert 2010 vil bli husket som årene oppdretter måtte spise sin egen fisk, faktisk har et lite snev av sannhet i seg. Den som lever får se.